Og det ser ut til å være Asker som tar seieren. Det er Knut Sande, Marius Åsvang på andreplass da i M20-29, og Petter Sørensen vinner da M17-20. Så får vi nok en masse spurt ganske snart. Det var ikke mer enn et minutt tilbake til feltet i stad. Vi ser det helt borte ved de forfallende lovene der. Det er litt hovedfeltet også. Eller er det ryttere som blir tatt igjen? Det er masse spurt rett bak der. Og det er en vild kamp om fjerdeplassen i pulja. Neste pulje som skal i mål, så var det jo da et brudd med to personer. Johan Noraker Nossen fra Follo og Anders Iversby Widerberg fra Fredrikstad. Vi hadde 1.06 opp til hovedfeltet. Og de var forhåndsfavoritter, og det er ikke umulig at de har klart å holde ifra. Selv om et minutt ikke er så mye, så er det jo sterke temporyttere dette. Oh,
up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up. Don't wake me. Don't wake me. Det er plassering for en gruppe ryttere som enten har falt av eller har en runde igjen. Målgang er altså om et par minutter, men 30-39. Brudd med Nossen og Widerberg hadde et 0-6 opp til hovedfeltet. Har de klart å holde unna? Don't wake me up, don't wake me. Bilen i hvert fall, så da vi klare for innspurt i M30-39. Kan se ut som en rytter har gått solo på slutten her. Altså Nossen fra Follo og Widerberg fra Fredrikstad som ledde siste passering. Hovedfeltet kommer i Agne bak, hun er nok for langt bak. Det ser ut da Johan Noraker Nossen fra Follo har gått solo de siste milene her. Og kommer i mål til seier i klasse M30-39. Anders Iversby Widerberg er nok bare blitt hekt av på slutten, for han kommer inn til en andreplass. Og så er det vild kamp om tredjeplassen bak han. Det er to Halden-ryttere, er det ikke det? Nei, det er Norgesmester, tror jeg, og Halden sykkelklubb der. Neste målgang er da 40-49. Vi venter til mål, det er altså M40-49. Og vi kommer allerede der, ser du til. Tage Solberg, Rune Hildmo, Robert Lille Rødberg og Bjørn Karlin var de som ledet ved siste runding. De hadde ikke mange sekundene.
Men det kan nå... Det ser ut som det er godt nytt brud, og kommer en solorytter inn. Nei, det var faktisk klart å holde ifra. Og det er Fiskeklev som ikke uventet tar en seier. Det er mye som tyder på at det var Fred Voldseth som gikk av med seieren der i M40-49. Der kommer hovedfeltet i spurt. Ja, men Mosserud, det er Geir vel som er der fremme. Klarer vel akkurat ikke den. Bak kjekkass. Gå noe tid til siste bølge er inne. De har brukt litt over halvtimen på runden. Nå skal være her cirka 12.17. Der var det Roger Arnberg fra Frøy og Stig Lande som hadde halvannet minutt til feltet ved sist passering. Love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
meter rett bak her, tror jeg. Sånn der i sted. Altså på siste pulje, som har hatt litt lengre rundetider enn de andre, og er derfor ventet mot mål ca. 12-17. It was too late to stop it. There's a certain line you just don't cross, and he crossed it. I heard him say Haley's name on the song, and I just lost it. It was crazy, this shit went wavy on some Jay-Z and Nas shit. And even though the battle was won, I feel like we lost it. I spent so much energy on it, honestly, I'm exhausted. And I'm so caught in it, I almost feel I'm the one who caused it. This ain't what I'm in hip-hop for, it's not why I gotten it. That was never my object for someone to get killed. Why would I want to destroy something I helped build? My intentions were good. I went through my whole career without ever mentioning it. Now it's just out of respect for not running my mouth and talking about something that I knew nothing about. Frustrates told me stay out. This wasn't my beef, so I did. I just fell back, watched and gritted my teeth while he's all over TV. Now I'm talking to a man who literally saved my life. Like, fuck it, I understand this is business, and this shit just isn't none of my business. But still know when this shit could pop off at any minute. Avenue, soak us up in our corners. The loyalty to us is what
borders. But I ain't trying to have none of my people hurt and murdered. It ain't worth it. I can't think of a perfect way to word it. To say that I love y'all too much.